Stille for opptak. Kjør kamera. Kamera går. Og vær så god. Stakkars. Kjeft av sekuritas for å svidde alarmen. Slutt, altså, det her 30 år siden. På den tiden så låste de bare skolen og gikk for sommeren. Mens vi tørste at vi døde her inne. To elever allerede sykemeldt. Det er hyggelig. Det er hyggelig. Ikke noe annet. Hva? En kort nummer. Og så fryser du deg i det. Ja, så lar vi kamera gå, ikke sant? Ja. Skal vi se, men kommer det litt høyere? Klarer du det, eller? Sånn. Kjør kamera. Går. Vær så god. Takk. Nydelig. Veldig bra. Da skal vi gå videre på en annen scene. Så deilig. Perfekt. Marvelous. Kamera klart? Stille for opptak. Kjør dolly. Og vær så god. Stopp! Takk. Vi prøver en til. Men få se. Det er bare bitte litt galt. Vi trenger bare litt bukt, litt stress, litt følelse av. Ikke så.
Tusen takk. Stille for opptak, kjør kamera. Kamera går. Og vær så god. Lys!